Mamma jobber i DNB med økonomisk kriminalitet, og det synes jeg veldig kult. Mamma jobber med å sjekke ID-en til kundene. Det som bra med det at folk som meg slipper å være redd for at vi får identitetstyveri eller blir svindlet på noen måter. Det kan egentlig sammenlignes som en dørvakt. Hun slipper inn de kundene som har riktig ID, og de som har fake legg, de kommer ikke inn. Det eneste unntaket kanskje Brad Pitt. Ja, han hadde kommet inn.